kører bare fra Jesu navn. Jeg har siknet så løft for jokken. Takk for at vi kunne være samlet om ditt år og samlet om te, Herre. Vet om at styrkjokken vi styrkjokken i Jesu stund og de som lustar øsne. Vet om at salva med til at tåsa og vet bare om til fri og rau i akvart hjärsta og tunna salving i øyrene at høyra og at innsutjes tingene at dette er så det er tver bøyblir til og vi trykker at høy og samført om til at det er reformationsbøyblian og som er omboa i King James bøyblene som enn er heimsmale og som enn er tann reformationsbøyblia som er en standard bøyblia som er nekkbrukt og som faktisk er tann bøyblian som er tann øynast i heimen som en rikva folk standa vi og sier at dette er ikke bare en bøyblia men dette er bøyblian de kjenner til og vita til at dette er tann lytna produktet enda stasjonen av til Norge det er simpelthen til det kommer omgående en bedre bøyblia og tog er det også en høyre at kunne tøye henne just henne til først bid om at siknes stund i Jesu navn Amen og ja, sørst vi var sammen ta løs ut forskjellige grøyner fra heimasynet og hugsa det er fyrrøyga i også anna men så tjekker man en tur og så lusta jeg faktisk etter sørste húsmøti mine Jack en tur rundt Toftava og så lusta jeg etter sørste húsmøti og så tek heim så hukte jeg tjekken alt som er i heimasynet så sa jeg til her er det faktisk flere relevanta grøynar og ting som jeg har tutt som man kunne lise opp i kvalt så jeg valgte heldur enn at tale i at evne heldur jeg bare lesa til og så øysen til at sørst løs vi tjeigrøyner og jeg har faktisk funnet tjeigrøyner etter og så hukser jeg som så ja at arbeid i fytte 14 år og så har vi lise tjei sørste fyr og så tjei hese fyr 14 grøyner til sammans og hugsa jeg lesa fyrst inn i heimasynet FKJ FO under reformasjonen og KJB her er alt som heter King James tøyarnar King James tøyarnar og det er faktisk et stikje som er tøyt ur som bøsjen som vil løse forskjellige grøynar ur sørst så heter òsne vidkommande King James tøyarnar under reformasjonen og KJB. Ja. Og i motsetning til Vestkott og Horst og RV til Revised Version nevndene, så får James Conger utgjøkken ugelige røynter at verja 1611 tøyingene fra Føylund. Utgjøkken ugelige røynter at verja 1611 tøyingene fra Føylund, legg til merkes fylgjande. Nummer 8. Og i 1604 kunngjørte James Conger at 4,5 lærder og hebraiskun og griskun hadde vært utnevnter at tøya nudju bøyblina til det ensktalande folket. Tale var minka til 24, tøy arbeid allment byrja i 1606. Det minka altså til 24, så det var 24, men 4,5 som var utnevnter a byrja vi. Og det byrja i 1606. Det vil si at i 1604 ble det samleir og tar fyrrøyk av seg og ja. Nummer 2. Heldur enn at arbeida saman allir øynestegi var hese menn dølder sundur i 6 ætskildarbalkar som arbeidu av 3 ætskildum støvun. 2 balkar var i Westminster, 2 i Oxford og 2 i Cambridge. Nummer 3. Hverjum balki var givet et urvalt stykki av skriften ja tuja.
att urval stitche. Det kunde vara en bok eller kanske en pastor av Gamla testamentet eller en pastor av Nya testamentet. Nummer 4. Hvor lærdur gjørde sine egnu tøying av øyne bok, og let det søyan vujari at være endurskåa av hverjun limi og søyne balki. Nummer 5. Allur balkurinn jøgnun jekk søyan bøkina saman. Nummer 6. Tøy øyn balkur var liur at tøya øyna bøk i bøkene, sendu tøyr hana at være endurskåa av hinum 5 balkunum. Så tar tutto øysning for øynsteg på sina bøk, og det ble vidgjørst i balkjennom, og så ble det vidgjørst av hinne balkjennom. Så alt ble vidgjørst bei innan huset og av hinne balkjennom, så det ble vidgjørst øylig ofta, endurskåa og endurskåa. Nummer 6. Öll iva som tøying var sett merke vi, og var søyan sendt attur til opprunalega balkjen til omhugsanar. Nummer 8. Sérstök nevnd var gjørd vi at velja ein løyare ur kvarjum balkje, henda nevnd utarbeid i allar monunar som var etter, og leie fram et liut eintak til prentarenar og 1611. Hetta merkir at King James Biblian måtte fære jøknun i minsta lei 14 kanningar, åren hun førte prentingar. Nummer 20. Og i jøknun alle hesa mannagongtna var øyne kvar lærdur øynstaklingur i landunum høytur av, fyrir djeva sunna metan, og kyrkjurnar var hilnar konnuar vi alla gongtina. Spurningur. Ja, var hetta som et ærligt arbeid til gode, eller som et ærligt arbeid til djevnen. Hatta leva mer som et ærligt åpi arbeid til gode. Twitter-bøkene Fighting Back, a handy reference guide for King James Bible believers etter James L. Melton. Ja. Vi får vi og lese om apokryfenar. Til samme sted, til nesta grøyn. Om apokryfenar. Hvor King James tøyarnir ikkje gautøk apokryfenar som skrift. Og en veldomt likn så etfinnaren at han opprunalega King James Biblian fra 1611 innihelt apokryfenar, hver ongen sannur kristen ut det gautøk som skrift. Apokryfenar et savn av nokon høytnurritun som katolska skøtjan gautøkur som uiblåst skrift. Og i veriløkan luste trendrøy i 1546 og en bølbying om man livet kvant han og avnokta i at hesar bøker var uiblåstar. King James tøyarnir mettu ikkje hesar bøkerna var uiblåst skrift, og i heldur taukotort her vi og kanoniske skriftnar som slukar. Tar sett apokryfiske bøkernar øynans og i midlun Gamla testamentet og Nya testamentet som søvelig sjøl, ikkje som skrift. Tar grunder for ikkje a gauteka apokryfenar som skrift skrasettar og så i 145 og 146 og i bøkene Translators Revived etter Alexander McClure. Det skjei årsøknar grunnleggjande som fylgjande. Nummer 8. Ikkje ein tørra av hebraiska tungumalen, som hinar bøknar i Gamla testamentet Nummer 2. Ikkje ein av skrivaren hevdar at skriva vi i blåstere. Nummer 3. Hesar bøker var aldri virkjentar som heilige skrifter av jødiske kyrkjene, og tessvegna var det aldri samtiktar, eller siterajar av herravarun, og i heldur nøkron av apostlen hans. Det var ongar av dem var bøynløys siterajar. Nei. Nummer 4. Tøyn var ikkje løyft plass i midlun til høyla av bøkernar, til fyra til fyrste øldenar av kristne kyrkjene. Nummer 5. Til innehalda eventyrligar frasagner
og frasagner og imotsia, ikke vært kanonisk skriften, men hver i ærere. Og i Makabera-bøten i Aloina, til dømes, dør Antiochus Epiphanes trutjarferer av Trimon støvun. Nummer 6. Ter innprenta lærere som i strøye ved Bibelna, så som bøner for dem deio, syndafrujan fullkommenløyga og skjærseld. Skjærseld altså. Purgatory og enskund. Så det her og i katolska kyrkjan hever purgatory, skjærseld fra. Og nummer 6. Ter læra sileisar gjerir, så som liggen, sjålmår, mandrap og gant. Så det helt grått, ikke Guds år. Og ter apokryfiske bøkene var annars skriva medan jødane var i utleggt. Det er altså de 500 åren jødane kom heimater ur eller medan jødane var i utleggt, og de 500 åren her god var tiande. Angens andre profeter kom opp fra 504 Krist inntil Johannes døybaren. Det var god liksom tiande. Så kom Johannes døybaren, og han rutta i veien for Kristi. Og til her i middelen disse apokryfiske bøkene var skriva her, og der altså ikke skrift, så som der skriva av jødun, og omgastan stender ui her at Herrens år kom til min såljavande, som til døms alle profetene sier, Herrens år uttøy til denom, kom Herrens år et mer eller til min såljavande, eller siande, som Jeremia og Jesaja og hinne profetene skriva. Så det lukka som eventyrliga søver. Vi får av gjøre. Nästa grøyn, så kallar feiler i King James Bibeln. Så kallar feiler i King James Bibeln. KJV stender for King James Bibeln 611. AV stender for authorized, eller autorisere versjonen, annan navn for KJV 611. Erfinnarar av KJV har en ljautan avvana at poika ut her at hård sikva feiler, motsagner og feiltøyingar og autorisera versjonene. Særlig sannrøynden tann at hård vanliga poika hese tingene ut for ungun mannen og kvinnen av kristenskolen som ikke vet av betur. Mange unge kristen tør lærarar urakneier få sina trygg av Guds år øyelagte av sjálvundhøyme falkunnen, som til løyta til fri andliga veløying. Hese såkallte feiler, som er sett fram av slukken trovittlingun, hava vært grøyter fra og skriva som enga ferier, at det hermeligt at nøyast er nevna til atter. Fyrir søgna nokturene av som såkallte feilunnen og i AV, færa vita teka tøy, tilstått at vi gjør best nokre få dømer. 8. 1. Johannes 5:6 hever negv vært tjekka Sett være fram at verset vantar handelslig pregv og øyer ikke heime Bibelene. Verande åtta besta verset i Bibelene om trojantena, øyer vi tog at vera sere ildgrunna som vi alla møtstøv og imøte tog. Verset øyer ikke at være utelatt i Bibelene. Det a finna og griska handrit i øyne trusch, som helst fikk Erasmus at tekka ta vi, og i hans 3. utgave av griska teksten i 1522. Og i 1. Johannes 5:6 øysni a finna i Codex Ravianus, og i Markunon i 8 og 629. Det finnes øysni i gamle latinske handriten og spekulum. Det var endurgivet av Cyprian løy 230 etter Krist, og tveimund spanskun biskopun i 4. øld, Priscillian og Idasius Clarus. Flere afrikanske skrivarar endurgivet her i 4. øld, og Cassiodorus endurgivet her
og i Sattuöld og i Italien. Til at Sinaiticus og Vatikanus ikke hava verset vi, hever ikke at tøya for en sannan tryggvande. Hevast alt, så uteletter Vatikanus alle oppenberingsbøkene, medan det heldur tekur apokryfenar som, eller vi som heilige bøker. Nummer 2. Mångt tvøyhalda at KJV i vittlo vi nuslusuni av åren og djevlar i stedet for demoner. Hetta kommer årsak av torra overstående avherslu av det griska i Gazareion, så vel som vantande trygg av Guds forløyga, at varvøyda årsuni av enskun. Medan de møtmela at daimon skulle være tutt demon, hava mennesker iverseg og en stauran sannløyga som halvt anden hever varvøyt og i kongsins enska. Det finst ein sannur sonur Guds, men mennesker sinir Guds. Sonur Guds vid staurun og sinir vid luttlun. Det finst ein sånn kyrkja, bror Krists, men mengar stæbunnar kyrkjur. Lugaløys finst det ein djevul, men mennesker djevlar under hans stjøten. God løyte KJV tøyarnar at nøyta djevlar og stein for demoner. For hver daimon i Bibelen ein tolerante. Året djevul gjer det klart. Hver djevul i Bibelen under herradømmen til synen feir djevelen. Ja. Året djevul også et år som vi kjenner. Året djevul et førest år, og året demoner et grikst år. Og en djevul en løytel djevul under herrasunnen djevelen. Nummer 3. Siden har vi ansakner og Exodus 24 og Johannes 8:18. Og i Exodus stendur at Israelsmenn sau god, medan Jesus sier i Johannes at onge med hever nekkande sæ god. Ansøgna, nøy til bært en spurning om å døyla sannløgans år rett. Som du kanskje ikke gjerst om 17 Timotheus 2:15 hever vært brøtt i tunne Bibelio. Altså King James sier at vi skulle døyla Guds år rett. Og moderne Bibelen sier ikke det. Det sier jo krann her. God en trøyøynd, just som og to. Vi jo ande, sval og likan. Fyra tess 5:23. Israelsmenn så en fysiska manifestasjon av gode, men ikke Guds anda. God en ande, sammenber Johannes 4:24. Just som ongen hever nekkande sætunna sval, etla tunn anda. Nemlig, tar sau ikke god feir, men tar sau en fysiska manifestasjon av gode. Så tar sau god, men ikke god anda, eller ikke sjå en god feir. Ja. Kanskje en manifestasjon av Jesusen, det er så ikke av et ærestand i Gamla Testamentet at han manifesterer seg til døms for Joshua og sier at han var herre anda, eller han var herre iver angelen iver herligana og til Jesus herre herligana. Nummer 4. Nummer 25 sier at 40.000 Israelsmenn døy i en plavo, men 4:28 sier at vers 30.000 døy. Les 4:28 atter og legg til merkes at 30.000 fotlo i øynene deg. Men særst du, tar 24.000 døy til samans etter nøkron døven. Nemlig det. Det et som utsagt. Anna sier 30.000 døy i øynene deg. Men det fyrre sier at 40.000 Israelsmenn døy i plavene. Så at som utsagt. Så hette dømer om feilene i Gazareion og King James-bøkene.
Hesar grundnar og vera tergivnar, fyrir ikkje at nøyta ta gamle King James Bibelna, men heldur øyna nudja. Ikkje falla fyrir tøy. Lær til heldur at gjeva alt i gode ratt, tøy at ivamal tidkist av vera okkur vi vujja til hans herra åre, og rokna annakvart ætfinnarnar sekar. Og når rokna alt i ætfinnarnar sekar, inntil tøy vera prekvair ausikkir. Rokna ikkje Guds år at vera liknar, omgatui. Det vil komme å vise seg at Gud hever ratt. Hverja ferie suttje ein feil i gassareien i King James Bibelen, hugsi at det ikkje noe lærtur i skriften til å grøya fra tui, men at det ikkje ein feiler. Jeg bygger bare i tui og løyte av Gud. Jeg ratti aldri på at jeg bøk, og Gud så langt hever æra. Takk Gud at så bortur jeg ikkje. Amen. Så får jeg lese ord som heter utgavnar av King James Bibelen. Til nesta grøyn at nå det her. Utgavnar av King James Bibelen. Det var jo best 4 verilige utgaver av King James Bibelen framløyder etter 1611. Og der kom ut i 1629, 1638, 1622 og 1629. Hesar var ikkje tøyingar, eins ut av nudje versjoner siden 1841, og der var i verdagen ikkje en gang endurskåer utgaver. Utgaven fra 1629 var einfaldlig en røynd ratta prentvittler, og tvær av opprunalige King James tøyarnon hjalp til vi tøy arbeidene. Utgaven fra 1638 av King James Bibelen tog òsne hånd om prentvittler, særlige år og setningar som prenterne hadde iver seg. Omløy 42% av tekstlige rettingene i King James Bibelen var gjørt der åren 1838, einans 26 år etter første prentingene. Vinnerlig har vi hoa til sannrøynd at prenttøknen var et sera krevjande arbeid i åren 1800. Jeg framløy at feilafritt arbeid var nesten avgjørligt. En tog ut det, vi teltun og framkommun forritun et ratta stavsetting vi, vera prentvittler jaunan gjørdar. Og mynda til her hvordan det var i 1600-talen. Og i 1622 og 1629 var det søyan tver endaligar utgaver av King James Bibelen framløytar. Båar hesar hadde vi brøytingar og stavsettingar gjerra, som gjørdes nøyut, ettersom at enska male var kommet i en mer fasta levo, og stavsettingar regler var gjørdar. Hesar fra 1629, 1638, 1622 og 1629 var ikkje nudjar tøyingar, og der var ikkje nudjar endurskåjar utgaver heldur. Der var einfaldlige utgaver av 611 King James Bibelen, som ratta opp av prentvittler og stavvittler. Tar som røyna at javnlukna hessa utgaver vi nutøyar tøyingarna bæst ute etter dara, etla det borter, ja, etla bæg tvei. Der mongo såkalla og endurskå av utgavene av King James Bibelen, som kom ur 613, 616, 616 og 643, og ikke møyre enn smavis rattingar og snødgingar av prentarunnen. Der verilige endurskåene og endurtøyingarna blir ikke suttjast for en 1841 vi Revised Version og 1908 American Standard Version. Så om onker drumpur kommer til tøying vi en slåskun smøyri og anlitnen og spyr til, så hver er King James Bibelen hevet to, hana for 611, 629, 638, 622 eller 629, så kan du einfaldlig votta at du hever en 629 utgave av King James autorisera av Bibelen fra 611. Amen. Ja. Så leser vi om Gudbrandsbibelene, Øslandsko reformasjonsbibelene. Det en sin langer oppe her, østene under reformasjonen og KJB.
Guðbrands Bibelian. Fyrsta høyla uslenska Bibelian var tøtt av Guðbrandi Þorlákssyni og utgiven i 1544. Eins og allar hinna røynu reformationsbibelnar var hon tøtt etter textus receptus, griska textnum, tjå Erasmus, ja. 1544. Det er plutselig kjent av Erasmus at teksten han tøtt i tå, det kan også ha vært Stefanus eller Besa. Men Erasmus var den første som byrja leggja grundarlegi. Og den første som prenta i textus receptus og en høylare bøk. Høylare og høylare bøk. Og en avfotografera og endurprenta utgave av Guðbrandsbibelene ligger i Mariekirken i Kyrkjebø. Har vi mengan veri her inne i Okea og i henne at sjåa, hos onkur vers som tar lært å kalla kritisk vers, tøtt. Til dømes Genesis 2:6, Rom 8:8 og 1. Johannes 5:6-8 og mange andre vers tøtt, just som i King James. Dagsens uslenske bibler eins og tøy veri allar hinnar nutøyar biblernar øysne korruptar. Nutjaste utgavan hever ento apokryfenar vi, og det klart tekin ta utvatning som nu tykker digase. Lät dem okkur bia at Gud halja anden, kallar onkrarna bera tøymon Guds røyna varvåta år attur at tåra meur tungo. Anna først vi einfaldlega tøya fullkomne King James bibelna, eller griska texten. Tjå Erasmus eller til Besa. Ja. Arren Guðbrand hei Otturs Gottskálksson tøtt Nýja testamentet yvra uslengst og prenta hetta i Danmark i 1540. Vi kongelig løyve Danakongs. Gottskálksson nøytist at gjøre hetta løgnelige etter egnu framsøgn og gjennom fjause. Guðbrandur hei et godt grundarle at byggja av, til Ottur hei sjálvandi tøtt rattateksten, til han studdist mittel anna vid tyska Nýja testamentet Martin Luthers. Nýja testamentet Odds var fyrsta bók som var prenta av uslenskun. Og en til var der vårt skrivare vi hånda. Ja. I fyrstu I þess óskandi av öllu hjarta at detta verk mætti verða alls mektu Guði til lovs og dýrðar, en þeim til nýtsendar og gagns sem lesa og Guðs heilaga orð elska. Guðbrandur Þorláksson. Ja. Så får jeg lese om dansku reformationsbibelna. Danska bibeln, det point under Jesun. Næsta grøyn. Fyrsta høyla danska Nýja testamentet kom ut i 1524. Kristian III gav ut fyrstu høylu bibelna i 1530. Gamlar danskar bibler eldre enn 1904 tuttar etter textus receptus, som King James bibeln tutt etter. Underrita I øyre et øyntak av tøyingene fra 1640, og hon fylgjer King James teksten rattliga nær, til vi voikunstøvun, så som imsastan I solmunen. Her finner man at det kunne vi gjort bedre, men grundleggjande hun rødt, altså til den rette teksten. Ikke alexandrisk, altså. Danskar bibler etter 1904 fylgja allar korrupte standardteksten som vestkott og horst, og kunne tog ikke brukast. Nutjar danskar tøyingar mengar kvarjar høyt forkasteligar. Røynar danskar bibler 1524, Kristian annans Nye testamentet, 1530, Kristian III bibel. Her en PDF-launcha til tannteksten. 1524, Fredrik hins annans bibel. 1606, Hans Paulsen Resens bibeloversettelse. 1633, Kristian IV bibelen. 1624, Hans Svanes revisjon av Resens oversettelse.
Så det han som jeg har fra 1640, Christian hins satte Bibel. 1809, Fredrik den sjettes Nye Testament. Og 1836, Bibelen, eller den kristne kirkes hellige skrift. Langur fram løser seg ikke affæra til verre. Ja. Så for at jeg leser helst og reformasjonsbibelen er utøyere. Helst og reformasjonsbibelen er utøyere til næsta grøyn her. Utøyere, ja. Franska bibelen og Levitan-bibelen. Valdensaren Pierre Robert Olivetan tutti og gav henne ut i 1535. Olivetan var syskinabaten Calvins. Ja. Og han var en valdensare fra Italia, Nord-Italia. Men akkurat her tåsar det bægi italst og franskt. Ja. Danska bibelen. Christian III gav ut fyrstu høylu bibelen av 1580. Spanska bibelen, utgiven i Basel i 1593, av Cassiodoro de Reina, Biblia del Oso. Ja. Til flere spanska bibler, men hatt den beste, hatt den beste alltid. Kanskje den første, 1593. Islandska bibelen trytt av Gudbrand til Thorlagsini, vanliga kalla Gudbrands Biblian, utgiven i 1544. Tjekkiska bibelen, Krallis bibelen, prenta mittlun 1594 og 1593. Og enska bibelen, King James Authorized Version Holy Bible, utgiven i 1611. Hollandska bibelen, States bibelen, klar i 1633. Så hesar som vi nevner her til ikke der øynaste reformasjonsbibelen av den malen og sjående. Men her er lukka som den beste, eller den høyla bibelen, eller standard bibelen, man kan sige, av hese malen her. Ja. Alla hesa høyla bibler var tuttar etter røyna griska Textus Receptus Nusja Testamentum, så Erasmus fra Rotterdam, og vi er tilhengen av grundeilen av Textus Receptus, som han og er gjørte. Og i det er det øynans King James, som enn vil prenta og nutt og reformere i heimen. Hos er negv, altså. Luthers bibelen vil brukt av negv von baptistmøynjøten og i Frankrike og Schweiz, nei, og i Tyskland og Schweiz møynje, og hollandska bibelen, hon møynje er brukt også, hon finnes, altså hon er endeprenta og sånt. Og den spanska, det var onkel amerikanske baptister arbeidet vi reina til spansko, som heter Cassiodoro de Reina, som har rønt seg henne i muntlig King James, det her er det onkel vers som kunne vi gjøre bedre. Tor jeg var rønt seg henne og prent henne, og hun kom ut i 2020. Ja. Hine landen er sovna og hava lett Satan tidsi Guds røyna år urtøra hånden. Det skal gjeras nekka vi. Det er det som er, man må gjera nekka vitt. Man kan ikke bare si hatt for gale og så bare boi etter at onker annar gjer det. Nei, kan man sjálv gjera nekka vitt. Ja, så skal man ikke finne på det sjálvur, men god, jeg tykker god løytar etter mannen og folket, mannen, som man kan bruka. Vi kunne ikke alt bare være nekka bløyter og rævskudder som renner undan, og ikke ville gjøre nekka og bare boi etter
att har lärt och skulle täcka det. Till vi som är i kyrkan, till vi hela som har finns Guds år. Vi är i kyrkan. Ikke så det prästlander och allt det här patchen. Det är Guds folk alltså. Guds folk. Vi skulle själv omsitta det. Ja. Matteus 13:9. 13:9. Låt oss citera det som det ständer där. Att det är helt längt att du tog in det. Matteus 13:9. Ta einhver høyrer år kongadømmesins og skilur det ikkje, ta kjemur hin vante og napar burstur det som så i hjertansara. Hin vante til djevelen, han kjemur og napar året ur hjertansara, så djevelen vil skritja året ur okkara hjertstund, og det var det akkurat det som hans fyrsta avlopp vær, det fyrsta vi søkja djevelen gjerra. Det ett avlopp och det som Gud har sagt vid Adam och Eva. Ja, man och Gud har sagt. Och så får han dreja då och sätta spurningar vid då, lägga trät då och bröjta det och utläta omkring och så vidare. Och så tror folk inte att han kunde funnit på att det här blir en bibel det. Jo, han kunde vust funnit på att och han har vust gjort det. Tid sitter vi två med antöken av hans arbete. Matteus 13:25. Matteus 13:25. Och medan mens vävo kom hans futjindi och så i ildgräse mellan kveitesins och för löjsöjna. Han kommer också och så ildgräse i mittlum kveite. Kveite Guds år, kveite växer upp och det blir brukt till brej och Guds år brej. Tog kveite i östne. Ja, men Jesus säger det, han fortäller här och luktar sig om samanen och han får ut att sova och så Guds år. Och det växer upp och det blir till kveite. Men här en som kommer och sovar ildgräs i mittlum kveite. Milling kveite. Så hur manifesterar det sig? Jo, vi tar att det kommer perversioner upp eller ut av Guds ord. Och kvar det härifrån? Det är från Alexandrio till Alexandriska texten som förska bibelfälla och papsan har givit det. Förska bibelfälla i värre, papsan är inte bättre, men Kör du näck för att gift i maten, ja så är det farligt, men kör du och lösande minne så är det stadigt gott gift. Och det är inte gott nog. Ein rein heila bibli hevur angandi funnist avur funnist av førskon. Hugs det. Men ta gongur ein undergrunnsreformation fyrir seg og hesum døvun i mange landon. Eisen her i Førjun. For lært og ivertog og plasser så at de sann og tryggvandi og at hava omsjøvn vi Guds åre. Hvordan kunne vi lete det henta? Ja, hvordan kunne det henta? Men jeg trykker vi at Gud sier i det, hertil og ikke langur. Flauen kommer bare til at visst, så stekker hun. Ja, flauen til frafattelig godløse som skålar inn, og til dem som i norra tar jeg hørst det fra gamle tog at det gamle bøyblene som det prætika iver, og prætika vi likla vers som det brukte til vekingarmøter sort. Og så 1881 og 1718 til vårt nødjar utgaver kom, og så akkurat likla versene til var pilka vi, brotteren var til sin avdøm, ta kraften var vekk. Og hva er det gjørst her? Jo, at disse lærte og prestene og alt det patje, hadde lagt bøyblene. Tog ser man til i Norge at
nekver prædikar, men tar vil ikke bruka den utjo bøyblen, tar løyt at her gamle bøyblen framattur, og jo eldre bøybel du teker til å finne der, jo røynar i hun. Men det akkurat det at ta i frafall, ta i korrupsjon, fyrst kommet inn, og til det som man hever, og til tannveien det ber, så kan det bare bli verre. Tog det at man skal bare simpelthen fære atter til, ikke et halvgjørt verk, som baptistene har gjort i fargen, jeg fære en sånn middelenløy. Og det var det som skriver til møyen, onkel menn skriver til møyen, at altså, Viktors av Bibel han som best domt og mest brukt i fargen, altså, det sniltast så at det leggjerne så tatt opp henne som mulig. Men altså, det ikke en halv Victor og en halv King James, det en tøying av King James. Det var det som jeg ble kallt av til å gjøre hvordan jeg tøy av King James til først. Og så var det ut i arbeidet når man råført seg vi begge dalsa tøying og Victor seg. Jeg har haft litt sånn til åpner og man har råført seg. Men endamålet og neien av meg til at ta i først King James så kommer det ut at hun omboar King James bøyblene så vel som i behøver gjør litt. Altså, han som elskar King James og vet at King James bøyblene den rette og som hever brukt henne og enskun ta han så færdig til føreskun så skal han ikke mantla ikke nekka som helst det skal ikke være en skimma versjon på nekra måte det skal være bare akkurat til og så det tøyn oppgave at roma henne elska henne og gjeva henne plass ut der Hon du måste ge henne plats ut där alltså. Du måste älska henne och hej du älskar henne. Hej du brukt henne. Så hej hon sitter. Så hej du inte också så hej det inte väl något annat så. Jag minns det att är ordet för att bruka King James. Jag hej henne King James men nej det bara Rafford. Det var Iron 2005 Jag bara råförde mig vid henne, men jag visste inte, visste jag att hon var den röjnaste. Eller att han egentligen den allra bästa. Men inte för en läge hinnar och hittarna och bära för att bruka henne och ta var bara hon alltså. Och brukte henne stutt och stövut, mana ut och mana in. Och så blev det till år. Ta kom hon ordentligt in och ta för ordentligt skilja henne och mäta henne. Och tar ju så läsa några böcker om som visar munnar och präkva och simpelthen fick vita och skilja och söka det, insöka det. Så gräffliga och rävliga munnar som då. Och att det då alla ställen. Ja, så blev det bara mer och mer glädje för King James böckerna. Och tar man nu har tuttarna och ända tuttarna själva och void man själva bast i och void Hvordan hon hvordan rødt hun han før skal ta ingen. Ja, så det bare til at man skal lese akkurat, man tror, om vi tror vi i ensko eller tror vi i føresko og lese her og i, altså det faktisk lukka mykje. Tror jeg at jeg kan luta av forstor. Jeg kan luta av først Petter. Hatt av bøn og tvorst og sitter vi føresko og hokser om hvordan det lever enskon, så kan det tøye det atter til engst, og så har vi det. Og slår jeg det opp her, og vet om det så det så. Tøye at årene så nær, og så rett, og så bøgnløst, tøye som i vil høve gjør litt. Ja. Og her som hun støyv, her som hun knorslott, her som ikke fløy vel, ikke ljauar poetisk, og så vi her har det så vært arbeid vi i 2015 inntil nå, jeg får det sitte bedre. Jeg løser det sin drop.
og det det som man enn arbeider vi, og som verur ta FKJ 2 kommer ut. Det FKJ 8 2015, FKJ 2 skulle komme ut nu i 2022. Etter atlan, om Herren vil og vill liva, og det trykker vi at Herren vil, og i vevne vill liva. Men jeg vevne også til Herren Jesus kommer kjøtt. Men hvert og hvordan alt kommer å være, altså vi skulle og Britlands kvöldmåltid til Herren, Britlands kvöldmåltid til Lamsins, og så skal Herren Jesus råa fra Jerusalem. Og vi skulle råa vi hånden av gjør. Og Bibelen kommer å være brukt. Sjålande vil hun brukt, altså. Og vi skulle lære at tjaunar og ta være en lovbøk til Bibelen. Så at da kommer vi til å ha en røyna Bibel av føreskål. Ja. Halleluja. Takk og lov. Herre, takk for disse stund. Takk for at du har hildet til år, til lover av arbeidet til år, til lover av arbeidet til år, fra hese i at om ever, og ta trykker vidt, og ta vidt av vidt, at det og King James Bibelen Herre Jesus. Takk for at vi kan lytte av at det som du har byrget, det vil du sjølver føra fram, og du vil åpne egene. Jeg tar lytte i at du vil åpne egene til føringen, fløyre. Fyrir som tenker Herre Jesus, at det finnes ikke bare en grunnvattler i Bibelen som alt spåres atter til. Det finnes tvær. Det finnes en røyner, og det finnes en korrupteraver. Og det tog verre han korrupterer som det vil steg og det. Og det som sandur, her alt flyter, her alt lukka som fer. Men så det at han faste. Og det det som vi da sitter her og lyser om kvöld. Til reformationsteksteren, Textus Receptus, og masoretiska gamla testamentet, etter Ben Chaim fra 1525. Til her til omboa, og tutt, og finpussa, og best omboa, og King James Bibelen, som av allheimsmalig enda tøyeren her. Og tøy kan først mannsbaden av gjørende få fætter ut til Norge og lesa det, og vita just hva det sier. Halleluja. Jeg ber om at hessen kunnløyge, hessen verløyge, kunnløygen om han da verløyga, man genga fram her i fyrjun, og hjelp okken her Jesus at fullføre dette versk, under tunne hånd, og vi tunne løslo, og vi tunne kraft. Og Jesu navn. Amen.